myself a feeling. I'm done crying myself away. Siste dans? Nei, altså, dans uten innhold, det blir meningsløse trinn for meg. Det krever liksom skuespillerkompetanse for at det skal være fullkomment. Og du en performer. Du en magnet på scenegulvet. Jeg synes også du fanger essensen i Rømba på en veldig god måte. Skal jeg pirke bittelitt randet? Synes det litt stakkato noen steder, hvor jeg samlet noe mer av den der sugende seigheten. Det hadde vært helt fullkomment for meg. Tore. Takk. Ja, jeg vil bare starte med å si at dette var helt følelsesmålet for meg. Jeg vil bare si, du sier, når skal dette her føles naturlig? Jeg kan ikke fatte og begripe at du noen tidspunkt i livet ditt har følt at dette ikke var naturlig for deg. Dette var sinnssykt fint. Du tok hele 80-tallet med rumpa, jeg så du bare brukte hoppene dine. Det var helt nydelig. Armene dine var fine. Takk. Tusen takk. Takk. Victor. Ja. Som det nå heter, Victor og Brikke. Victor og Brikke. Du, hvordan det å høre dette her fra Tore? Åh, helt fantastisk. Det veldig deilig, fordi vi har jobbet så sykt hardt med det. Jeg har sånn, det ikke kødd. Jeg har stått sånn hele tiden. Jobbet med det her, om og om og om. Ja, det helt gærent. Nå gjør jeg det uten å tenke på det til og med. Det funket. Fikk du noen kommentarer på T-banen, eller var det? Nei, bare veldig mye rare blikk. Mye rare blikk, ja. Ja. Det skjønner jeg. Står og filmer seg selv og vrikker. Ja. Det er veldig, veldig bra jobba. Vi skal spennende å se hvor mye poengene blir. Ja. Her kommer de. Trine Deli Kleve. Jeg kan mye om de hoftene. Og det var bare ti. Egor Filipenko. Jeg føler jeg kan si gå på hofter, ja, til ti. Merete Linjære. Ti. Tore Pettersson. Jeg bøyer meg i støvet. Ti. Første poeng nok en gang, Victor. Wow! Og så må du rømme! Du legger deg selvfølgelig på topp nok en gang sammen med Alexander, men jeg ser at det betyr litt ekstra det du ja. Er, altså. Og du gjør det, jeg jobber så sykt hardt. Ja. Åh, så deilig. Du gratulerer så mye, Victor. Hardt arbeid, det lønner seg. Og hvis dere der hjemme vil stemme på Victor og Rikke, så det bare å stemme på tallet 5. Til 26400, eventuelt gå inn på tv2.no og stemme på tre gratis stemmer der. Strålende levert! Dagens førsteplass sammen med Alexander, Victor og Rikke!